Harry Hole-serien har som et slags utgangspunkt et sitat fra en kjent kriminolog som sa det at crime doesn't exist. Og med det menes nok at hva som kriminelt definert av kulturen og tidsånden som du vokser opp I. En som en potensiell fengselsfugl I fredelige tider kan være en samfunnsstøtte I krigstid, for eksempel. Og Harry Hole selv som karakter nok en person som kunne vært en kriminell I en litt annen setting. Han en karakter som dras mot the dark side, og han opererer nok I grenseland der. Og gjennom serien så begår han jo selv kriminelle handlinger, og en drapsmann. Og noe av det som interessant med Harry som litterær figur, at jeg kan bruke ham på så mange måter, fordi han krysser den linja over til de kriminelle så ofte, og som gjør at akkurat som de kriminelle kan speile Harry, så kan Harry speile de kriminelle. At jeg bruker hovedkarakteren bevisst til å fortelle også om de kriminelles motiver. Disse motivene, hevnmotivet for eksempel, som mye brukt både på antagonist- og protagonist-siden, gjør at vi forhåpentligvis får en sånn forståelse for forbryteren som vi ellers ikke har fått, hvis vi hadde på en måte plassert de I hver sin boks og I hver sine skyttegraver, så det mer her sånn at de begge opererer I et slags ingenmannsland.